Jeg skal vise dere hvordan man kan bytte på case på gladeren. Først må du gå på konfigurer. Case. Save. OK. Dobbelklikke der. Så går du til der du har lagt gladeren. Så åpner den som heter case. Så trykker du load. Så kan du velge class du skal fikse på. Jeg kan gjøre det på Rouge. Ja, her ser alle angrepa. Hvis jeg vil ha backstab på en annen bar og annet tall. Dobbelklikk på den. Bar stats. State. Hvilken bar du skal ha den på. Bar 1. Shift stat. Det trenger du ikke gjøre noe med. Character, nummer, legge nummer 1. Da bruker graderen den på nummer 1 på bare 1. Trykk på save. Så det kan du gjøre med resten. Du kan ta include command with all classes. Hvor du skal ha drikk og alt det der. Etter du gjort det, trykker du save selected class. Og save all classes. Og så kan du gå inn på der igjen. Trykker case. Allowed. Det er så simpelt er det å bare bytte på case med glidecase-programmet som du finner på mmoglider.com. Bare søk etter glidecase.